Så var det dør, ja. Kristin? Har det vært noen her om natten i det siste? Du. Kristin. Jeg så ingen. Kristin. Jeg skjønner at dette er veldig vanskelig. Men nå må du bare stole på meg. Du snakker ikke med noen. Du gjør ingenting. Jeg er den eneste som kan beskytte deg nå, skjønner du det? Ja. Ja.